Før vi deler noe fra Guds ord, så skal vi be i lag. Jesus, jeg har lyst til å takke deg for at du er her. Og nå ber jeg deg om at du må gi meg nåde og kraft til å bære frem det som jeg tror jeg har fått ifra deg. Jeg føler meg så liten og så hjelpeløs når jeg står her. Men takk at det er du som tok to fisker og fem små brød og velsignet deg, så ble det nok til alle. Jeg ber også om at du må velsigne de ord som du har gitt meg, så det ikke bare blir tomme ord og tanker, men mat for vår sjel. Det ber vi deg om. Amen. Jeg skal lese fra Kolosserne, og fra kapittel 3, og fra vers 1. Kolosserne 3, og fra vers 1. Er dere da oppreist med Kristus, så søk det som er der oppe, der Kristus sitter ved Guds høyre hånd. La deres sinn være vendt mot det som er der oppe, ikke mot det som er på jorden. Dere er jo døde, og deres liv er skjult med Kristus i Gud. Når Kristus, vårt liv, åpenbares, da skal også dere åpenbares med ham i herlighet. Jeg har gått en stund og tygget litt på det uttrykket, oppreist. Oppreist med Kristus. Og den som er oppreist, det er jo den som er falt. Og nå var det en broder som leste akkurat det som jeg hadde tenkt i går. Men det gjør ingenting, for vi leser det en gang til. Men det står i Romerne, det er ikke en som er forstandig. Det er ikke en som søker Gud. Alle er veket av. Alle sammen er blitt ugudelige. Det er ikke noen som gjør det gode. Deres strupe er en åpnet grav. Ja, Jesaja sier at du har bare trettet meg med dine synder og voldt meg møye med dine misgjerninger. Og da kan man spørre, er det behov for oppreisning? Er det behov for nåde? Ja, der står videre i kapittelet, de blir, ja, nå må jeg se at jeg ikke sier feil. Det er fra Romerne 3, det er farlig å sitere feil. Og de blir rettferdiggjort, uforskyldt ved hans nåde, ved forløsningen i Kristus Jesus. Og det er vårt eneste håp, det at Gud griper inn. Når Gud la all verdens synd og straff og skam på Jesus, så var dine og mine synder med på korset. Han utslettet skyldbrevet som var skrevet med bud. Det som gikk oss imot, det tok han bort når han naglet det til korset. Alt som var meg imot ble utslettet med blod. Så står det videre, jeg er korsfestet med Kristus. Jeg har tenkt å stå faktisk det. Jeg er korsfestet med Kristus. Jeg lever ikke lenger selv, men Kristus lever i meg. Og det var så fint å høre at den sangen ble sungen. Jeg var i Kristus da han døde. Det var min synd som førte til hans død. Men da Gud ved sin kraft reiste ham opp, så var det jeg som stod opp til evigt liv. Tenk, jeg var med han til Golgata. Og der døde jeg med han. Og jeg oppstod med han. Og så skal jeg leve med han i all evighet. Det er noen som drar dette litt langt. Og så sier de det at når jeg døde med Kristus, så ble jeg ferdig med synd nå. Så nå er jeg i grunnen syndfrie. Nå er det slutt med syndet. Nå er jeg bare et rettferdig menneske i meg selv. Og det var en som hadde en veldig tro på dåpen, og han sa det sånn at jeg prøvde å drukne den gamle Adam i vattnet, men tenk, han kunne jo svømme. Ja, hemmeligheten er at Gud ser oss i Kristus. Det var jo det vi leste her. Dere er jo døde, og deres liv er skjult med Kristus i Gud.
så stod det Kristus, vårt liv. Det er noen bedu som har det hengende oppe på veggen, og jeg synes det ligger fint hver gang. Kristus, han er vårt liv. Han er mitt liv. Og så får jeg tillegne meg hans rettferdighet. Og det er ikke en rettferdighet av loven, men der står den rettferdigheten som jeg får ved troen på han. Og så får jeg tro, sånn som Trygve Bjerkreim skriver det, at Jesus gjelder i mitt sted. All hans arv jeg eier. Hele hans rettferdighet og hans store seier. Ja, den er min og din. Han som ble gitt for våre overtredelser og oppreist til vår rettferdiggjørelse. Vi er oppreist med Kristus. Tenk, vi falt i synd. Et menneskes overtredelser, det ble til alle menneskers fall. Men så grep Gud inn og sendte Jesus, og så er det full oppreisning i han. Vi leste videre her. La deres sinn være vendt mot det som er der oppe. La blikket ditt være rettet mot det som venter der fremme, og ikke mot det som er her på jorda. En kristen er satt i himmelen, se Gud. Ja, der står det at han er den som fridde oss ut, og han satte oss over i sin elskede sønns rike. Det er litt av et bytte det. Han har satt oss over i sin elskede sønns rike, og der har vi vår stilling for Gud. Så taler Bibelen om en hytte som vi bor i her på jorda. Og Peter han sier at den hytta den blir brått brutt ned. Men så er det godt å vite at når den hytta og det teltet blir brutt ned, så har vi en bygning som er av Gud. Et hus som ikke er gjort med hender, evigt i himmelen. Og så er det fint å være på hytta. Og noen har jeg sett ha med seg hytta til Telje på jul. Men enten du har hytta på jul eller du er en fast installasjon, så er det sånn at på hytta der er du bare en kort stund. Du er der bare en periode. Før eller senere så kommer det et oppbrudd, og så reiser du hjem. Du gir deg ikke til på hytta. Og det er det Bibelen prøver å fortelle oss om. Og vi hørte det i sangen her, det var vel i går. Jeg har en bolig, høyt oven på skyen. Et herlig land hvor ei solen går ned. La fokuset ditt være rettet oppover, for der er din fremtid. Du skal ikke gi deg til her på jord. Jeg hørte en gang om en bonde fra Norge. Han drev nok så smått, og så en dag så fikk han anledning til å besøke en tidligere sambygding, og han hadde emigrert til Amerika, og der hadde han slått seg stort opp og hadde enorme landområder. Og en dag mens han var på besøk der, så tok han med seg ut på marka, og der stilte de seg på en høy topp, og denne utvandrede nordmannen, han pekte i forskjellige retninger, og så sier han, så langt du kan se den retningen, helt bort til elva, det er mitt område. Og så pekte han i neste vei. Hvis du ser dalen der borte, der skogen begynner, alt det er mitt. Og sånn holdt han på til han hadde pekt i alle fire himmelretninger. Og så sier han, det som du ser der borte, alt det er mitt. Og så sto denne bonden der, som var kommet ifra Norge, litt lamslått. Og når han hadde fikk summa seg litt, så sier han, ja, men den retningen da, eier du noe der? Oppover. Nei, det hadde han ikke tenkt på. Du kommer en dag der det er bare en ting som betyr noe, og det er å være kjent av Jesus, og det er å ha skatten sin i himmelen. Men mennesker er så forskjellige, vi har så forskjellige interesser, men det kommer en dag der vi alle får sammenfallende interesser, og det er den dagen vi skal møte Gud. Da er det bare en ting som betyr noe, og det er å ha navnet sitt skrevet i livets bok. Og så er det noe som heter endetid.
Og det er noe som heter nådetid. Og endetid, det er ikke så, for en kristen som leser Bibelen, så er det ikke så vanskelig å se at vi er i endetiden. Snart kommer Jesus igjen. Men ingen av oss vet hva tid nådetiden er slutt. Og sangen sier at Jesus frelser i dag, Jesus frelser i går, men ingen kjenner dagen i morgen. Og derfor sier den hellige ånd i dag, om du hører hans røst, så forherd ikke deres hjerter. Djevelen vil alltid si, i morgen, en annen gang, når livet ditt er litt annerledes, da er tiden for å søke Gud. Lev nå livet først. Nei, den hellige ånd sier i dag. Nå er anledningen å søke Herren. Og så får du oppleve det som sangen sier, at en gang så levde jeg for verden, fant en lyst og glede tom, kjente ikke livets lykke før min frelser hvisket kom. Underfulle dype fred, som nå fyller sjel og sinn. Aldri kjente jeg den før, før jeg min Jesus lukket inn. Og det kan bli ditt i dag. La oss be. Jesus, jeg takker deg for at du har gjort det mulig for alle mennesker å bli frelst. Takk at ennå er nådens tid. I dag er du å finne. Så takker deg, Jesus, for at du bøyde deg til meg og hørte mitt rop. Du drog meg opp av fordervelsens grav, av den dype gjørmen. Ja, synden hong så fast med meg. Men så setter du mine føder på en klippa, og klippen er Kristus, og den skal holde i all evighet. Jeg takker deg, Jesus, for at du har gitt oss en grunn å stå på. En fast grunn som aldri kommer til å rokkast. Takk, Jesus, for ditt frelsesverk. Takk at det gjelder alle. Og takk at du sier, kom til meg. Alle som strever og har tungt å bære, og jeg vil gi dere hvile. Vi priser ditt navn, Jesus, for at du er en virkelig frelser, for virkelige syndere. Og så ber vi for flokken her på Talje, for at det som er kommet inn her, det er bare du som kjenner hjertene. Vi ser bare det ytre, men du vet hvordan det er på innsida. Jesus, la noen oppleve at du kommer på innsida i dag. For syndenes forlatelse, og så får de tilegne seg din rettferdighet. Det er den eneste som holder for Gud. Takk at du ser ikke meg, men du ser på Jesus, og det han gjorde er nok for tid og evighet. Amen.